Ekteskap, svik og hemmeligheter. Hvordan personen jeg elsket planla mitt fall. Jeg fant dagboken hennes gjemt bak kokebøkene hun aldri brukte, og den første setningen jeg leste var: I dag tok jeg det første skrittet for å fullstendig ødelegge livet til Lars. Han har ingen anelse om hva som kommer. Hendene mine ristet så mye at jeg nesten slapp notisboken. Det var 300 sider skrevet for hånd, hver enkelt detaljert og nøye beskrev hvordan min kone i 8 år, Ingrid, hadde systematisk planlagt å ødelegge karrieren min, omdømmet mitt, den mentale helsen min og til og med føre meg til konkurs. Og det mest skremmende var at alt fungerte nøyaktig som hun hadde skrevet, og jeg hadde ikke engang innsett det før dette øyeblikket. Mitt navn er Lars Eriksen, jeg er 43 år gammel og bor i Bergen, Norge. Jeg er, eller rettere sagt, var, sivilingeniør spesialisert på bærekraftige infrastrukturprosjekter. Jeg jobbet i 15 år for å bygge et solid omdømme innen mitt felt. Jeg møtte Ingrid på en konferanse om fornybar energi i Oslo for 9 år siden. Hun jobbet som prosjektleder for et miljørådgivningsfirma. Det var kjærlighet ved første blikk, den typen du tror bare eksisterer i norske romantiske filmer. Hun var alt jeg søkte. Intelligent, ambisiøs, lidenskapelig opptatt av bærekraft som meg, med den direkte og ærlige måten som nordmenn verdsetter så høyt. Vi giftet oss 1 år senere, i en enkel seremoni i en hytte i fjellene nær Tromsø, bare nærmeste familie og noen få venner. Det var den lykkeligste dagen i mitt liv. Eller i det minste var det jeg trodde i 8 år. Vi bodde i et komfortabelt hus i Fana, et rolig nabolag i Bergen. Ingen barn, etter valg av begge, eller i det minste var det hun fikk meg til å tro. Rutinen vår var forutsigbar, men hyggelig. Frokost sammen når det var mulig, arbeid, hjemmelagde middager, turer i helgene langs fjordene, sporadiske turer til hytta jeg arvet fra min bestefar i Hardangervidda. Utenfra var vi det perfekte norske paret. De første sprekkene dukket opp for omtrent 2 år siden. Ingrid nevnte tilfeldig under en middag at hun hadde hørt fra en kollega at sjefen min, Henrik, var misfornøyd med mitt siste prosjekt. Jeg syntes det var rart fordi Henrik hadde berømmet meg personlig 2 dager tidligere. Da jeg spurte Henrik om dette uken etter, virket han ekte forvirret og sa at han aldri hadde kommentert noe slikt. Jeg tilskrev det en misforståelse. Deretter kom små hendelser på jobben. Viktige dokumenter som forsvant fra pulten min og dukket opp dager senere på tilfeldige steder. E-poster jeg var sikker på at jeg hadde sendt, men som mottakerne sverget på at de aldri hadde mottatt. Møter jeg gikk glipp av fordi jeg var sikker på at de var til andre tider enn de faktisk var. Jeg begynte å tvile på min egen hukommelse. Jobbet jeg for mye? Påvirket stresset meg? Ingrid var utrolig støttende i denne perioden. Hun foreslo at jeg kanskje trengte ferie, at jeg overbelastet meg. Hun lager beroligende te til meg hver kveld før sengetid. Hun insisterte på at jeg burde vurdere terapi for å håndtere stresset. På den tiden syntes jeg var heldig som hadde en så oppmerksom og bekymret kone. Så begynte de økonomiske problemene. Felleskontoen vår begynte å vise rare transaksjoner. Store kjøp jeg ikke kjente igjen. Når jeg spurte Ingrid, viste hun kvitteringer med signaturen min signatur jeg ikke husker å ha gjort, men som var utrolig like min håndskrift. Jeg begynte å tro at jeg kanskje hadde mer alvorlige hukommelsestap enn jeg hadde forestilt meg. Det verste var da jeg begynte å få uforklarlige helseproblemer. Intense hodepine, hyppig kvalme, episoder med mental forvirring. Jeg gikk til 3 forskjellige leger. Alle tok komplette undersøkelser. Ingenting unormalt dukket opp. En av dem foreslo at det kunne være psykosomatisk, relatert til stress. Ingrid bestilte time hos en psykolog for meg. Det var i denne kaotiske perioden at min ytelse på jobben virkelig begynte å lide. Jeg gjorde viktige beregningsfeil på et broprosjekt jeg ledet. Feilen ble oppdaget før byggingen begynte, men skaden på omdømmet mitt var betydelig. Henrik kalte meg inn på kontoret sitt og, med ekte bekymring i ansiktet, foreslo at jeg kanskje trengte sykemelding. Ingrid var der i hvert skritt, den perfekte konen. Hun gikk med meg til legekonsultasjoner. Hun tok notater under terapiøktene mine. Hun håndterte medisinene mine da jeg begynte å ta angstdempende midler på resept. Hun overtok fullstendig kontrollen over økonomien vår fordi jeg var tydeligvis for forvirret til å håndtere penger. Hun isolerte meg forsiktig fra venner og familie, og sa at jeg trengte fred. Oppdagelsen av dagboken skjedde ved ren tilfeldighet.
Det var en lørdag i mars, for 3 uker siden. Ingrid hadde reist for å besøke moren sin i Stavanger for helgen. Jeg var hjemme og nøt det sjeldne øyeblikket av ensomhet. Jeg bestemte meg for å lage pannekaker, en av de få tingene som fortsatt ga meg glede. Da jeg lette etter vaniljesukker i kjøkkenskapet, velte jeg ved et uhell en stabel med kokebøker som Ingrid hadde, men aldri brukte. En brun skinnbok falt ut. Først tenkte jeg det var arbeidsnotater fra henne. Men da jeg åpnet den og så navnet mitt på første side, vant nysgjerrigheten min. Det jeg leste på de første sidene fikk meg til å sette meg på kjøkkengulvet, ute av stand til å stå. Dagboken begynte for 2,5 år siden, noen måneder før alle problemene mine begynte. Den første oppføringen var datert og forferdelig. Jeg oppdaget i dag at Lars blir vurdert for stillingen som direktør for Engineering. Dette kan ikke skje. Hvis han får denne forfremmelsen, vil han tjene mer enn meg og ha mer prestisje. Jeg kan ikke tillate ham å være over meg. Jeg må sørge for at han mislykkes, men på en måte som virker som hans skyld, ikke mi. Jeg leste side etter side, min redsel vokste med hvert ord. Hun hadde dokumentert alt. Hver manipulasjon. Hver løgn. Hver sabotasje. Det var nøye, kalkulert, skremmende detaljert. Uke 3 av planen, sa en oppføring. Jeg begynte å tilsette små doser sovemedisin i Lars kveldste. Ikke nok til å bli oppdaget i undersøkelser, men nok til å forårsake mild mental forvirring og hukommelsesproblemer i løpet av dagen. Han begynner å gjøre små feil på jobben. Perfekt. Magen min snudde seg. De beroligende teen hun lager med så mye omsorg hver kveld. Jeg hadde drukket den religiøst, og stolte fullstendig på henne. Uke 8 fortsatte dagboken. Jeg øvde på å kopiere Lars' signatur i uker. Nå kan jeg replikere den perfekt. Jeg begynte å gjøre store kjøp på kredittkortet vårt og forfalske kvitteringer med navnet hans. Når han spør, vil jeg vise kvitteringene som er signert. Han vil begynne å tvile på sin egen mentale tilstand. Hun hadde skrevet ordet gaslighting på engelsk, understreket 2 ganger. Hun hadde til og med referanser til psykologiske artikler hun hadde lest om teknikker for emosjonell manipulasjon og psykisk mishandling. Måned 4, en senere oppføring. Lars lider tidligvis nå. Perfekt. Jeg foreslo terapi og valgte nøye en psykolog jeg kjenner gjennom profesjonelle kontakter. Doktor Morten er god i det han gjør, men har en tendens til å diagnostisere psykologiske problemer raskt. Jeg matet informasjon til Lars og nevne i øktene. Hun hadde manipulert til og med terapien min. Hvert ord jeg sa til psykologen hadde blitt nøye plantet av henne i tilfeldige samtaler tidligere. Måned 9 fortsatte den uhyggelige fortellingen. Beregningsfeilen jeg plantet i Lars' dokumenter ble oppdaget i dag. Jeg erstattet i hemmelighet hans korrekte regneark med versjoner med feil som jeg forberedte. Jeg brukte hans tilgang til firmaets system da han så tungt på grunn av den ekstra sovemedisin jeg la i maten hans. Hans omdømme er ødelagt. Tårer rant nedover ansiktet mitt mens jeg leste. Kvinnen jeg elsket, som sverget å elske og respektere meg, hadde systematisk ødelagt livet mitt i 2,5 år. Og hun hadde dokumentert hvert skritt med kullslaget til en vitenskapsmann som utfører et eksperiment. Forresten, før jeg fortsetter, vil jeg gjerne vite hvor du ser denne videoen fra. Legg igjen i kommentarene din by eller land. Det er alltid interessant å vite hvor historien min når frem, og hvor mange mennesker rundt om i verden som har opplevd eller opplever manipulasjonssituasjoner som dette. Noen ganger føler vi oss veldig alene, men å vite at det er et fellesskap her kan gjøre en forskjell. Nå skal vi fortsette. De nyeste oppføringene var enda mer forstyrrende. Måned 24 leste en oppføring fra bare 3 uker siden. Lars er fullstendig knust nå. Perfekt. Neste fase er total isolasjon. Jeg har allerede klart å fjerne ham fra de fleste vennene og familien ved å få dem til å tro at han er mentalt ustabil. Snart vil han ikke ha noen annen enn meg. Og da vil jeg implementere den endelige fasen. Den endelige fasen. Blodet mitt frøs. Jeg fortsatte å lese med skjelvende fingre. Den endelige fasen er enkel. Jeg kommer til å få Lars ufrivillig innlagt på en psykiatrisk institusjon. Jeg har allerede nok dokumentasjon, uttalelser fra leger og psykologer, registreringer av erratisk oppførsel.
Med ham institusjonalisert, vil jeg ha fullmakt over alle hans eiendeler. Hytta han arvet fra bestefaren vil bli min sparepengene hans, investeringene hans, alt. Jeg følte galle stige opp i halsen. Hun hadde planlagt å få meg institusjonalisert. Stjele alt fra meg. Forvandle meg til en fange av en psykisk sykdom jeg ikke engang hadde. En sykdom hun hadde skapt gjennom år med nøye manipulasjon. Da jeg klarte å komme meg, gikk jeg tilbake til dagboken. Det var oppføringer om hvordan hun hadde undersøkt norske lover om ufrivillig innleggelse, om hvordan hun hadde konsultert advokater diskret om fullmakt i tilfeller av mental uførhet, om hvordan hun hadde begynt å plante frø av bekymring om min mentale helse med familien vår og sosiale sirkelen. En spesielt kald oppføring sa: Vi spiste middag med Lars, foreldre i går. Jeg nevnte tilfeldig at han har våknet og skrikende om natten, at han noen ganger ikke kjenner meg igjen om morgenen, at han har latt komfien stå på 3 ganger denne måneden. Ingenting av dette er sant, selvfølgelig, men moren hans ble synlig bekymret. Å plante disse frøene nå vil gjøre at når jeg ber om innleggelse, vil de støtte beslutningen min i stedet for å stille spørsmål ved den. Min egen mor. Hun hadde manipulert moren min til å tro at jeg var i ferd med å miste forstanden. Jeg husker nylige samtaler der moren min spurte med overdreven bekymring om helsen min, om jeg tok medisinene mine, om Ingrid klarte å håndtere meg. På den tiden trodde jeg det bare var normal moderlig bekymring. Nå forsto jeg at det var et resultat av løgn henne som Ingrid Neie hadde plantet. Det var mer. Ingrid hadde en medskyldige. På de siste sidene av dagboken nevnte hun noen som het Thomas. Thomas har godtatt å vitne, om nødvendig, at han var vitne til episoder med erratisk oppførsel fra Lars. Som advokat vil vitnemålet hans ha vekt. Jeg lovet ham 20% av verdien av Hardangervidda-eiendommen når alt er i mitt navn. Han aksepterte uten å nøle. Thomas. Min såkalte venn Thomas, advokaten vi hadde kjent i årevis, som spiste middag med oss regelmessig, som jeg betraktet som praktisk talt en bror. Han var involvert i planen. For penger. For en prosentandel av bestefars arv. Jeg satt der på kjøkkengulvet i timevis, dagboken i fanget mitt, og prosesserte omfanget av sviket. Det var ikke bare min kone. Det var en konspirasjon som involverte flere mennesker. Alle jobbet for å ødelegge meg og tjene på min ødeleggelse. Og det hadde nesten fungert. Hvis det ikke hadde vært for ren flaks at jeg veltet i bøkene, ville jeg være uker, kanskje dager, fra å bli ufrivillig innlagt. Men nå visste jeg. Og kunnskap var makt. Jeg måtte handle raskt og smart. Ingrid ville komme tilbake fra Stavanger søndag kveld. Jeg hadde mindre enn 24 timer på å gjøre noe. Første ting, dokumentasjon. Jeg fotograferte hver side av dagboken med mobilen min, deretter laget jeg fysiske kopier på en skrive jeg hadde på hjemmekontoret mitt. Jeg gjemte kopiene 3 forskjellige steder, inkludert en i en bankboks som jeg åpnet i hemmelighet mandag morgen så snart bankene åpnet. Andre ting, medisinsk bevis. Jeg gikk til et privat sykehus i Oslo, en togtur på noen timer, der ingen kjente meg. Jeg ba om en komplett serie av toksikologiske tester. Jeg forklarte legen at jeg mistenkte at jeg ble forgiftet. Han var skeptisk i begynnelsen, men da jeg viste ham noen bilder av dagboken, endret uttrykket han seg. Testene ble gjort umiddelbart. Resultatene kom tilbake 2 dager senere. Zolpidem, en potent sovemedisin, var til stede i blodet mitt i lave, men påviselige nivåer. Nivåer som er i samsvar med regelmessig og langvarig dosering. Legen var sjokkert. Dette var konkrete bevis på at jeg ble medisinert uten min viten. Tredje ting, advokat. Men ikke hvilken som helst advokat. Det kunne ikke være Thomas, åpenbart. Jeg trengte noen utenfor den sosiale sirkelen vår, noen som Ingrid ikke kjente. Jeg fant en advokat i Trondheim spesialisert på saker om hjemmevold og svindel. Navnet hennes var fru Andersen, en kvinne i 50-årene med et rykte for å være absolutt nådeløs. Jeg reiste til Trondheim og møtte henne personlig. Jeg tok med meg den originale dagboken, bildene, kopiene, resultatene av de toksikologiske testene, alt. Hun leste i 2 timer uten avbrudd. Da hun var ferdig, så hun på meg med en blanding av redsel og besluttsomhet. Herr Eriksen, sa hun, dette er en av de mest forseggjorte sakene om psykisk mishandling og planlegging av svindel jeg har sett i mine 25 år med praksis. Din kone har ikke bare begått flere forbrytelser,
inkludert forgiftning, forfalskning, økonomisk svindel og konspirasjon, men dokumenterte nøye hver forbrytelse. Denne dagboken er en fullstendig tilståelse. Vi diskuterte strategi i timevis. Fru Andersen ville gå umiddelbart til politiet, men jeg overtalte henne til å vente. Jeg ville gjøre dette på en måte som garanterte at Ingrid og Thomas ikke kunne slippe unna, at de ikke kunne ødelegge bevis eller skape alternative fortellinger. Vi ønsket en tilståelse, fortrinnsvis innspilt, som kompletterte den dokumentariske bevisene vi allerede hadde. Fru Andersen, motvillig, gikk med på en plan. Jeg dro tilbake til Bergen og fortsatte å opptre normalt. Ingrid la ikke merke til noe annerledes. Jeg tok fortsatt teen hun laget, men kastet den nå diskret i planter eller i vasken når hun ikke så. Jeg måtte at hun skulle tro at alt gikk etter planen hennes. 2 uker etter oppdagelsen av dagboken inviterte jeg Ingrid og Thomas til middag hjemme hos oss. Jeg sa at jeg ville diskutere formalisering av noe juridisk dokumentasjon relatert til min helse, gi fullmakt til Ingrid i tilfelle jeg trengte mer intensiv pleie. Det var akkurat det hun hadde håp å høre. Under middagen hadde jeg opptakere gjemt 3 forskjellige steder i spisestuen. Jeg hadde også fru Andersen og en privatetterforsker som lyttet til alt fra en varevogn parkert utenfor, klar til å gripe inn hvis noe gikk galt. Jeg startet samtalen på en uformell måte. Jeg snakket om hvor takknemlig jeg var for Ingrids støtte under mine helseproblemer. Hvor god venn Thomas hadde vært. Hvordan jeg ville sikre at, hvis noe skjedde med meg, ville de riktige personene ta seg av mine interesser. Thomas og Ingrid byttet blikk. Jeg så dårlig skjult spenning i øynene hennes. Hun trodde hun var så nær å få det hun ville. Så slapp jeg bomben. Jeg fant dagboken din, Ingrid. Stillheten som fulgte var absolutt. Fargen drenerte fra ansiktet hennes. Thomas frøs, gaffelen lamme halvveis til munnen. Jeg vet alt, fortsatte jeg, stemmen min overraskende rolig. Hver løgn. Hver manipulasjon. Sovemedisinene i teen min. De falske signaturene. Feilene plantet i arbeidet mitt. Planen om å få meg institusjonalisert. Alt. Ingrid prøvde å komme seg, naturligvis. Lars, du deler jo igjen. Jeg vet ikke hva du snakker om. Det finnes ingen dagbok. Jo, det gjør det, svarte jeg. 300 sider skrevet i din egen hånd. Detaljert beskrivelse av hvert skritt i planen din for å ødelegge meg. Og jeg har kopier på flere sikre steder. Jeg så det nøyaktige øyeblikket da hun innså at hun var tatt. Øynene hennes vidåpnet seg, deretter smalnet. Masken av den bekymrede kon falt helt, og avslørte noe kaldt og kalkulert under. Du kan ikke bevise noe, sa hun, men stemmen hennes skalv. Jo, faktisk, svarte jeg. Jeg har dagboken. Jeg har toksikologiske tester som viser sovemedisin i blodet mitt. Jeg har bevis på forfalskning av signatur. Og, jeg så på Thomas, jeg har opptak av denne samtalen der dere 2 ikke benektet noen av anklagene. Thomas reiste seg brått og veltet stolen. Dette er en felle. Dette er rettferdighet, korrigerte jeg. Det var da fru Andersen og privatetterforskeren kom inn døren, som jeg hadde latt ulåst. Bak dem, 2 politimenn som hun hadde varslet på forhånd om situasjonen. Det som fulgte var kaotisk. Ingrid prøvde å løpe, men ble stoppet. Thomas krevde en advokat umiddelbart. Begge ble tatt med til politistasjonen for avhør. Den originale dagboken, som jeg hadde holdt sikker hos fru Andersen, ble overlevert til politiet som bevis. De neste månedene var en virvelvind av juridiske prosedyrer. Ingrid og Thomas ble formelt tiltalt for flere forbrytelser, forgiftning, svindel, forfalskning, konspirasjon for å begå svindel, forsøk på ulovlig å frata noen friheten. Listen var omfattende. Rettssaken ble dekket bredt av norske medier. Historien om en kone som systematisk prøvde å ødelegge sin mann og stjele arven hans mens hun dokumenterte alt i en dagbok fascinerte og skremt publikum. Ansiktet mitt var i alle aviser, men denne gangen ikke som den inkompetente ingeniøren, men som offer for en av de mest forseggjorte sakene om psykisk mishandling noensinne dokumentert i Norge. Ingrid ble dømt til 6 års fengsel. Thomas, som medskyldig, fikk 3 år. Begge ble pålagt å betale erstatning,
selv om jeg tviler på at jeg noen gang vil se de pengene. Viktigere, mitt omdømme ble fullstendig gjenopprettet. Henrik tilbød meg jobben min tilbake med direktørstillingen som Ingrid hadde jobbet så hardt for å nekte meg. Jeg aksepterte. I dag, 2 år etter rettssaken, er livet mitt gjenoppbygd. Jeg solgte huset i Fana, for mange dårlige minner der. Jeg kjøpte en mindre leilighet nær sentrum av Bergen, med utsikt over havnen. Jeg har fortsatt hytta i Hardangervidda, mitt tilfluktssted og forbindelse med min bestefar. Jeg gikk til terapi, ekte terapi denne gangen, med en psykolog som hjalp meg med å prosessere traume fra år med manipulasjon og mishandling. Jeg koblet meg til venner og familie igjen, og forklarte hva som virkelig skjedde. De fleste forsto og støttet meg. Noen holder fortsatt avstand, og jeg lærte at det er ok. Ikke alle kan håndtere intensiteten i denne historien. Når det gjelder kjærlighet og forhold, jobber jeg fortsatt med det. Tillit kommer ikke lett etter noe slikt. Men jeg er åpen. Forsiktig, men åpen. Jeg lærte at ikke alle er Ingrid. At ekte gode mennesker eksisterer. Jeg må bare være mer forsiktig med å gjenkjenne advarselstegnene jeg ignorerte før. Ingrids dagbok er nå arkivert som juridisk bevis. Noen ganger tenker jeg på de 300 sidene, på tiden og energien hun brukte på å planlegge min ødeleggelse. Hvis hun hadde kanalisert all den intelligensen og besluttsomheten mot noe positivt, hvem vet hva hun kunne ha oppnådd? Men hun valgte ødeleggelsesvei, og nå lever hun med konsekvensene. Jeg deler min historie ikke for å søke medlidenhet, men for å advare andre. Mishandling er ikke alltid fysisk. Noen ganger er det psykologisk, subtilt, systematisk. Noen ganger kommer det fra personen du stoler mest på. Og det kan være ødeleggende effektivt. Hvis du leser dette og noe resonerer, hvis du føler deg konstant forvirret, hvis du tviler på din egen mentale tilstand, hvis folk rundt deg plutselig er bekymret for din mentale helse uten klar grunn, stol på instinktene dine. Undersøk. Dokumenter. Søk hjelp fra utenfor din umiddelbare sirkel. Og hvis du gikk gjennom noe lignende og overlevde, vit at du ikke er alene. Vi eksisterer, vi overlever, og vi kan gjenoppbygge. Livet etter mishandling er mulig. Det er ikke det samme livet, ikke livet vi planla, men det kan være bra. Det kan til og med være bedre, fordi nå vet vi hva vi er i stand til å overleve. Mitt fall ble nøye planlagt av personen jeg elsket. Men min bedring var min egen prestasjon. Og i dag er jeg sterkere, klokere og mye mer forsiktig med hvem jeg lar inn i livet mitt. Og det, til slutt, er seier nok. Hvis denne historien påvirket deg på noen måte, hvis du lærte noe om tegnene på psykisk mishandling, hvis du nå bedre forstår emosjonell manipulasjon, vennligst abonner på kanalen. Jeg deler virkelige historier som denne hver uke for å utdanne, advare og støtte de som går gjennom lignende situasjoner. Aktiver varslingene for ikke å gå glipp av noen videoer. Og klikk på kortene som vises på skjermen nå for å se andre historier om å overvinne og rettferdighet. Abonnementet ditt er ikke bare et nummer, det er en del av et fellesskap som støtter hverandre. Takk for at du så til slutten, og husk at du aldri er alene.